Teknikkene er det endelig blitt fred og forsoning mellom tall og bokstaver. Her kommer de etter tur, fra de største til de minste, og først har vi enerne. 0, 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 0. Au! Og her kommer de graciøse dronningene av two-step. Her er toerne. Opphavsmenn til en gyllen regel. Når toerne dukker opp, er de aldri langt unna. Alle gode ting er tre siste. Her er treerne. Fyrskårene med lærjakker og hestehaler, de er skikkelig rocka. Her er firerne. En gjeng som aldri tar seg fem minutter. Her er femmerne med sin forestilling, De fem sansene. De er mestre i spesialeffekter, matemagiske akrobater. Her er sekserne som blir til niere. De er det siste vidunder. De er sjurbanden. Og de er slett ingen sjusovere. De er sjuerne. Tivoliets konger, de har gitt berg- og dalbanen sin form. De er otterne. Alt i liken i tide. Her er de glittrende nierne. Uten dem ville ikke de minste hatt noen å se opp til. Det er mange av dem, men det blir ikke mer for det. Her kommer nullene. Men hva er det som skjer? Romertallene er sure fordi de arabiske tallene har utkonkurrert dem. Og kan ikke la være å lage kvalm. Og sånn kommer det til å være i 52 episoder. Men selv om årene går, så vil matikkene bestå.